Liverpool-kampen mot Leo i Dubai. Luis Diaz blir ute i flere måneder til, men Arthur nærmer seg et comeback fra sin skade. Velkommen til pausepraten mandag 12. desember ved Stefan Fosse. De røde spilte sin første treningskamp i den andre oppkjøringen denne sesongen, og det endte med 1-3-tap mot det franske laget Lyon. Fabio Cavallo sendte Klopps menn i ledelsen før minuttet var passert, og Liverpool spilte godt i starten av kampen. Mohamed Salah bommet på et straffespark i det 14. minutt, før Alexander Lacazette slo tilbake like før pause. I den andre omgangen byttet Klopp inn et nytt lag og et ungt lag. Det endte med at kampen ebbet ut med 1-3-tap. De røde tapte også den påfølgende straffesparkkonkurransen etter en bom av Calvin Ramsey. Ikke det beste resultatet kanskje, men det viktigste i går ettermiddag var nok å få flere spillere i gang igjen. Naby Keita, Thiago og Joel Matip fikk alle minutter. Curtis Jones sto over med det som sannsynligvis er en skade. Etter pause fikk unggutter som Ben Doak, Calvin Ramsey og Bobby Clark minutter i den røde drakten. Etter kampen fikk jeg en Klopp spørsmål om skader i troppen inn mot den andre halvdelen av sesongen. Harvey Elliott måtte gå av banen mot Lyon, men unggutten virker ikke å ha fått noe alvorlig. Harvey fikk en smell før vi skåret målet, men jeg tror vi var heldige, sa tyskeren etter kampen. Han fikk også spørsmål om Luis Diaz, som blir ute i flere måneder til. Han hadde det ikke bra. Det var klart en stor skuffelse for ham og for oss. Da nyheten kom, var det et skikkelig slag i trynet, men slik er det bare, erkjente Klopp. Ifølge den kolumbianske journalisten Pipe Sierra vil ikke Diaz være tilbake i spill før i mars måned. Du kan lese mer om hva Jürgen Klopp hadde å si om kampen inne på våre hjemmesider. Den 9. oktober ble Joel Matip tatt av banen med leggskade i tapet mot Arsenal. I går spilte kameruneren sin første kamp fra start siden da. Det er veldig viktig for oss at han er tilbake. Så langt har han kunnet gjøre nesten alt på trening. Det var en økt der vi ble anbefalt å hvile ham, men det kom ikke fra ham selv, sa Klopp om Matips tilbakekom. Naby Keita har heller ikke vært i spill for de røde på en god stund. I går fikk han en halvtime på gressmatten. Dette var Nabys første 30 minutter på en god stund. Det er til stor hjelp for oss. Han spiller i en viktig posisjon, og han er en viktig spiller, fortsatte Klopp. Tyskeren bekreftet også at Darwin Nunes vil være på plass mandag morgen. Det var heldigvis ikke bare dårlige nyheter på skadefronten denne helgen. Arthur Melo skal nemlig være foran skjema, og kan være tilbake allerede like over nyttår. Det melder Simon Jones i Daily Mail. Brasilianeren er på plass i Dubai, og både spillerens personlige team og Liverpools klubbleger er nå, ifølge Daily Mail, veldig optimistiske med tanke på at Arthur kan være i kampform igjen når vi skriver slutten av januar. Liverpool kommer naturlig nok ikke til å faste seg, eller ta noen risikoer rundt Arthur, skriver avisen. Den britiske statsministeren, Rishi Sunak, vil i løpet av 2023 forsøke å få bedre kontroll over engelsk fotball ved å innføre reguleringer av fotballsporten. Det melder Daily Mail. Etter nyttår vil den britiske regjeringen presentere et lovforslag for å regulere nasjonalsporten på Balløyen. Forslaget ligger an til å bli vedtatt som ny lov i 2024. I så fall vil det bli oppnevnt et panel for å finne en person som kan fungere som leder av en uavhengig reguleringskomité. Et kontor som vil ha direktører og en stor stab for å ta avgjørelser i omstridte temaer innen fotball. Du kan lese mer om denne saken inne på liverpool.no. Fabio Cavallo var tilbake i Liverpool-drakten mot Lyon og skåret de rødes eneste mål i går ettermiddag. Etter kampen var portugiser godt fornøyd med å bidra for laget. Skåringen var 100% et resultat av det vi har jobbet med hele uken. Vi fikk betaling for det. Vi kunne ha gjort det flere ganger i kampen også. Vi må bare få orden på noen detaljer, og sammen kan vi klare det, sa han til liverpoolfc.com etter kampslutt. Cavallo ble byttet ut i pausen, slik avtalen var på forhånd for hans egen del. Dette var en god test for oss. Lyon er et godt lag. Vi har jobbet hardt hele uken, men kampen er de virkelige testene. Det var godt å være tilbake på banen og spille kamp igjen, fortsatte portugiseren. Inne på liverpool.no kan du lese mer om hva Joe Gomez hadde å si om treningsleiren så langt. Se hvem som fikk gode karakterer på spillerbørsen, og se ferske bilder fra gårsdagens kamp. Du har akkurat lyttet til pausepraten, en podcast fra Liverpools offisielle supporterklubb som gir de viktigste nyhetene fra Liverpools siste 24 timer. Podcasten blir lagt ut på alle hverdager i tiden fremover. Vi holder oss selvfølgelig helt opptatt også på vår hjemmeside liverpool.no.